Caroline Kline er ute. Jeg har solgt henne. Jeg har tjent masse coins på henne, for jeg er en trader. Og jeg kjøper inn i dag det ikoniske spissen. Vent og se. Legg inn en like. Abonner. Få mer videoer. Jeg har gått back to the roots. 4-1-2-1-2. Det er Johans. Men en gang jeg klaska på den i går. Ubeseiret. Smooth bart. I dag så kan jeg bekrefte at vår Caroline Kline ryker. Jeg har knekt koden. Jeg har slitt med det gameplayet her, men nå vet jeg hemmeligheten. Hvordan vi skal back to the rise to the top. 4-1-2-1-2, gutta. Det er nøkkelen. La han steke. Mbappe Xvini. Spørsmålene er store, gutta. På hva det nå blir. Jeg trenger hjelp til det. Men det eneste jeg vet er at playrolls og playrolls pluss, det skal vi jakte etter i dag. Jeg kan bare si så mye som at det er ikke mange her som kommer til å få beholde plassen sin. Jeg har spilt med Gavi, gutta. Og Gavi er god i 4-1-2-1-2. Se for dere når vi får bytte av et Gavi med noe krydder fra øverste hylle her. Skjønner dere? Patri Guayaro er eneste Bertha igjen på laget. Fridolina Rølfe kommer til å ryke. Det er så mye som ryker i dag. Det er 1, 2 spillere som er fast plass her. Og det er franskbagettene våre i Mbappé og Matuidi. Resten, de lever ikke trygt. Få inn Ødda, boys. Jeg skal ikke få inn hvem jeg skal få inn. Jeg skal få inn spillere som passer Johans-systemet. Så vet du hva, boys? I dag så er det ikke nøyaktig at jeg skal ha inn den og den spilleren. Jeg skal ha spillere som passer systemet mitt. Det kan være en spiller jeg overhodet ikke forventer, men så lenge spilleren har den rollen, så er han verdig en plass i en puppe BK. Så ok, vi kan bare si så mye som at vi skal selge unna litt her nå. Vi solgte hun dama her, eller vi kjøpte hun, for 757 gardiner. Hva går hun for nå? Johans the Trader. Hvor mye har du tjent? 1.032.000. So much further ado, boys. 34 kamper, 31 mål, 20 assist. Caroline Kline, vi ses aldri igjen. Da legger vi hun ut for 10, 1, 30, 1, 29. Johans the Trader, who are you? That's me. Jeg tror Loki at med det nye systemet jeg har nå knekt koden på. I går sleit vi, boys, med gameplay. Vi sleit som faen. Jeg har knekt koden i dag. 4-1-2-1-2. Selvfølgelig jeg burde vite det. Det er jo oss, boys. 4-1-2-1-2 er Johans-taktikken. Og jeg har funnet ut at, ser dere de to plusstegnene under en bappe der? De er viktige i formasjon og spillestil, boys. Så tro meg, det nye laget vårt, det kommer til å ha så mye plusser under seg, dem. Det kan være en spiller som kommer til å overraske deg, bare sånn, hæ? Johan med en 3-star-skiller? Så lenge det passer systemet, så er det bra nok. Så i dag kan det bli stygt, gutta. Men en annen spiller som ikke skal skimse unna. 3-8-60. Hva var det jeg sa i forrige uke, gutta, når dere lo av meg? Han øker, og han kommer til å øke i en lineær kurve. Johans og Trader, boys. Så nå, la oss bare bekvitte oss med dørskjøttet. Patrik Guajarob, takk som sto der lojalt med meg. Du har vært lojal, det har vært søt, men nå ryker du. Og Patrik går for ydmyke 39 gardiner. Ja vel, ja. Johans the Trader. Gavi, vi snakkes. Akanji, din tid er over. Du, i dag så skal jeg lære dere virkelig hvor viktig det er med playstyles pluss. Jeg har lagd et lag jeg tenker meg kunne ha funket, men jeg vil bygge det sammen med dere, slik at vi sammen får det eierskapet. Skjønner du hva jeg mener? Bare 300k for Jude. Helt riktig. Doku er en spiller jeg kan cashe inn nå, men jeg har hørt rykter at Doku får et kort på fredag. Så han kommer der. Han er jo en tradable, så det er ikke vits engang, så han er jo århundre super anyways. Dubs. Men det jeg oppriktig lurer på nå, gutta. Erling Haaland. Er han faktisk god i år? Endrik, du er ikke med på laget. Fridolina, du blir en benkesliter. Pass på gutta mine på benken. Gavi, du var en NPC som oppriktig var jækla god den kampen du fikk. Thibaut Courtois, Joe Gomez, Kyle Walker er på smertegrensa. Jeg vet ikke om jeg skal beholde dem eller ikke enda. Haaland er syk i år. Poacher på Haaland, og han herjer. Og der er du inne på noe, Hardulle. Fordi spissduoen min inneholder en advanced forward. Ser dere nå, Mbappe? Nå mistet han de plusstegnene sine, ser dere det? Og så tar jeg han på venstre. 2 plusstegn. Og det 2 plusstegnene, det skal vi spille på i dag. Haaland har pluss poacher. Se for dere Mbappe og Haaland som spisser med pluss. Skjønner dere hva jeg mener? Her er opplegget nå. Dette er de to sikre plassene. Det første vi skal se etter er spissplassen og cammen. Cammen er kanskje den viktigste posisjonen i mitt system. Og her er rollen Shadow Striker pluss. Så nå kan vi se hva slags utvalg vi har med Shadow Striker++. Det er Pelé, det er Pappa, Del Piero, Baggio, Franschioli, Musiala, Dybala. Se så få spillere vi har med Shadow Striker++ her, gutta. Det er ikke mye å velge mellom her, fordi jeg skal ha en Shadow Striker pluss på SV'en min. Så da er jo spørsmålet først: hvem av disse cammene her skal vi prioritere i vårt system? Musiala, også Davids på VB. God shouts! Skal vi teste det først? For får vi inn Musiala her, så kan vi få inn en Davids her. Det er jeg helt enig. Becker også. Ekstremt viktig. Hvor mange andre spillere da, gutta, trenger jeg fra Bayern München for å få økt cammen og bli ferdig med det? Det er nettopp det. Jeg har tenkt på en icon i dag. Vet du hva? Neuer kan funke. Nå mangler jeg kun én cam på Davies. Det er også ufattelig viktig i dag, gutta, at vi har full cam. Nå kommer det aller største spørsmålet. På spissplassen til venstre så skal jeg ha poacher, måltyv. Hvem spillere har poacher pluss? Det er ikke mange, men det er Erling Haaland, Müller, Van Basten, Lineker, Emile Butragueño. Altså, det her er et så laber hylle. Og da er jo spørsmålet, som jeg har stilt spørsmålet på i dag, er det comeback og den aller siste sjansen til Erling Haaland i dag? Det lurer jeg genuint på. Jeg og Haaland, vi har aldri klina mye bra sammen. Jeg har ranta mot den at den er en trøkk. Jeg har ranta med mot at den er en enda større trøkk. Men han er poacher pluss. Jeg vet liksom ikke. Men hvis jeg får Haaland her nå, så ser dere her. Det er pluss, det er pluss, og det er pluss. Så da har vi low-key funnet ut at Haaland går på høyre. Musiala går på cammen. Her på SM-ene så skal det være box to box. Og det er også veldig viktig. Hvem er gode box-to-box-spillere? Vi kan først bare dobbeltsjekke og se pluss. Her er det veldig dårlig utvalg. Se på utvalget her. Det er så ræva utvalg. Husk at det her er pluss, gutta. Boys, Jude Bellingham, han passer ikke systemet. Det er det som er greia. Så spørsmålet her: hvem box-to-box-indreløpet skal vi ta? Skal vi ta Bassefar Schweinsteiger? Frank the Tank? Skal vi kjøpe et icon? Er spørsmålet i dag. Det er så sykt. Men, nå overkilla det veldig med den der pluss-pluss-greiene. Vi kan sjekke hva box-to-box pluss gjør. Her har vi litt andre spillere også. Spørsmålet er bare: what shall we go for? Det er ikke så viktig for meg nå lenger med skill moves, ettersom skill moves er såpass ræva. Men Essien, Lampard, Stevie G. Ellers her så er det særdeles ræva utvalg. Uansett da, med Haaland så kan vi ta Walker, for jeg skal ha false back på Walker. Og han får det i pluss også. Alex Garcia SPC-en. Alex Garcia, så dere han? Det verste er at Alex Garcia SPC-en kan brått være perfekt for oss. Hvor var han? Der er han. Vet du hva? Alex Garcia kan brått funke jævlig bra. Freddy, Raddy, I need your help. Hvis vi skal gå for Alex Garcia, så er det smartere å gå for Julian Wirtz. Hvorfor Julian Wirtz? For Julian Wirtz er... Nei, vet du, faen. Han heter ikke Julian Wirtz, han heter... Nei, jeg husker ikke hva han heter, det. Wirtz er Shadow Striker++ på cammen. Derfor er det appellerende. Ut fra systemet vi skal gjøre, så trenger vi... Ballestein. Måltyv, fremskutt angriper, skyggespiss, box-to-box, balansert, box-to-box, balansert, anker. Og så er det spillende forsvarer, oppbygging og defensiven. Så vi skal prøve å få kjørt dem også på pluss. Det er veldig viktig at vi får det. Boys, Gillette Johans edition kommer søndag. Jeg tror ikke den er klar til fredag, når vi skal ha feststream. Holdt jeg på å si, det høres litt sykt med feststream, men da er det jo en ny promo. Fredaget har jeg lyst til å ha til den beste streamdagene. Da har jeg lyst til å gi ut mest mulig kos og koder om snaskum. Men ok, Rudiger, gutta, den tror jeg er fin. Men jeg må se en ting på Rudiger. Ok, pluss. Jeg må se hva slags player roles han har. Playstyles. Nei, unnskyld. Play roles fra alene. CB Defender. Er det det vi skal ha vi også? Jeg tror det. Stopper. Ok, så Rudiger. Haaland er ikke på 3-5. Vi må få Haaland også på 3-5, gutta. Saliba, Ødda. Declan Rice. La oss se hvor mye midler vi har nå, gutta. Vi har 500k fra før av, men nå må jeg nok meddele breaking news. Here we go. Caroline Kline er ikke solgt enda. Det var da Party Pooper. Men hun er på vei ut. Vi har cirka 1 Han gikk bare 6 millioner. Så er det 300k på Haaland, 86k på Wirtz, 20k for han der Alex Garcia. Det går fort og gærlig. Davis etter 2k, 200k Rudiger. Altså, dere skjønner greia, eller? Vi har så... Vi kan på en måte i dag dra på med noe kaos. Jeg er bare veldig usikker på om Haaland... Vet du hva? Jeg er ikke usikker lenger. Haaland skal for siste gang få muligheten til å vise at den er så god som han er. Jeg tror oppriktig vi ender opp med et icon i dag. Men vet du om jeg er vurdert som icon, gutta? Se bort ifra at vi ikke har Haaland her nå. Og vi skal ha en striker, eller en poacher som det heter da. Så er det jo Haaland, og så er det liksom ikke noe annet da. Müller. Han er Mülleren her til 1 million. Jeg vurderer low-key. Fernando Torres. Fernando El Niño Torres, boys. Berbatov. I dag skal dere ikke se bort ifra at jeg overrasker med å kjøpe en taco etter navn Hernandez, fordi han passer systemet. Det er så sjukt. Men nå må Karoline Kline bli solgt snart. Selv da, gutta. Når dere lager dere lag, taktikken i år er viktigere enn noen gang. Spilleroller viktigere enn noen gang. Det er så mye kort som du tenker han kan jeg aldri spille med, som du nå faktisk kan spille med. Det er det som er greia. Men vet du hva? Jeg vil lage en poll. Kan noen hjelpe meg å lage en sånn der spørreundersøkelse? Haaland eller et icon som vår poacher? Fred, der er du meg i forkjøpet, brutter'n. Let's fucking go! Vi tar og henter inn den første spilleren til vår nye En Puppe Bekost supertaktikk. Hvor er Paul? Den er på YouTube. Og på YouTube så sier alle YouTube-folka Haaland. Men hvordan fikser jeg en Paul her da? Jeg vet ikke hvordan jeg fikser Paul på Twitchet. Oi, faen. Der ser du forskjellen da på YouTube-chat og Twitch-chat. Twitch-chatten er et klink icon. YouTube, Haaland. Men anyways, vi har fått den første mannen inn på det nye laget vårt. Alex Garcia. Hvorfor? Han passer perfekt i systemet. Velkommen, Alex Garcia. Se den fine walkouten her. Se så snaskum. Hva er koden til taktikken din, Johans? Den kommer, Ove Christian. Den kommer. Men se på det her. Oh! Han kommer til å være perfekt i systemet. Man sier voller som følger. Ok. Takker, brutter'n. Følger. Det vi gjør, vi tar og comparer. Jeg føler at Gerd følger. Nei, Gerd Müller. Vi tar en liten compare. Müller versus Fernando Torres. Der er vi nå. Se på det her, boys. YouTube sier Haaland. Twitch sier Icon. Det er litt trist da, må jeg ærlig innrømme å si. At vi potensielt ikke gir Haaland en siste sjanse. Agility 83-93. Men da blir det bare at ikke noe Walker da. Da blir det bare at Frimpong. Vet du hva, gutta? Jeg tror vi ender opp med Fernando Torres som vår poacher pluss pluss. Jeg tror det. Hallo, boys. Jeg selger en veldig godt brukt Karoline Kline. Kjøp. Chatten har talt. I dag blir det Fernando El Niño Torres. Men greit det. Nå har vi fått fikset opp i en ting. Da blir det Torres her da, tydeligvis. Fy faen, det blir nostalgisk. Torres Mbappe. Poacher pluss pluss. Advanced forward pluss pluss. Shadow striker pluss pluss. Box pluss, anchor pluss pluss, eller holding da. Altså Rudiger, det har vi råd til. Da blir det nok ikke noe Kyle Walker lenger. Rip in the chat for Kyle Walker. Da er det nok ingen andre ringer enn Frimpong da, gutta, som passer bedre. Hva er rollene hans? Nei. Attacking wingback, ja. Det er litt synd, ass. Jeg trenger egentlig fallsback. Kjøp Diego Forlan. Hvis Diego Forlan hadde vært poacher banana gang, så hadde jeg kjøpt Forlan før du hadde drukket og sagt Anne-Berit Diego. Hva faen sier jeg for noe? Da går vi videre til box-to-boxen, gutta. Og jeg kan ikke legge nok trykk på det her. Finner du deg en taktikk som du liker, som passer deg, for Guds skyld. Velg spillere basert på roller. Det lærte jeg meg oppriktig i går etter streamen. Det er greia. Så hva skal vi ta på den andre indreløperen? Hva har vi å gå etter? Jeg ser at Kamavinga er en box-to-box. Jeg vet om han hadde vært syk da. Veron, hva koster han da? 115 gardiner. Det verste er, vet du, at Veron kan brått funke. Han kan brått funke. 75 pace kan jeg overleve med. Se her, Veron. Men hva er du for noe, da? Du har playmaker pluss pluss, da. Så er det box-to-box pluss. Skjønner du det? Den her vi må se etter. Så, se her nå. Mange har sagt nå KDB, ikke sant? Mange har tenkt det umiddelbart på grunn av Kemmen. Det er det som er så nytt med FC25 Boys. Det er liksom ikke bare å tenke umiddelbart om å ha den spiller med Kem. Få sjekk på KDB her. Half winger pluss pluss, playmaker pluss, playmaker pluss. Han er ikke box-to-box pluss. Konde og Saliba, ja. Det blir fort Konde, ass. Konde er fallsback. Se på Konde her. Fallsback RB. Og så klasker på en skygge med full Kem. Det skal gå bra, det. Hva er budsjettet? 1,6 millioner. Så vi kjøper Torres for... Vent da, kan jeg få fjernt Untradeable her, eller? Det går ikke. Det er litt synd, jo. Der, boom, Untradeable. Så nå er det 1-3. Og så har vi Courtois, vi har Walker. Vi har 2-300K igjen nå, gutta, å gå på. Tror du Rice er box-to-box, vet du hva? Man skal ikke skimse av det heller, vet du. Man skal ikke skimse av det. Hvem er pluss da? Klarer vi å forholde til noen der, eller? Men hvis du har Rice, Saliba, Walker. Ok, jeg liker Walker, vet du. Skal vi se, Walker, Declan Rice. Er det flippen seriøst? Vi skal teste flippen Declan Rice. Og så var det Saliba. Det har vi råd. Ok, hvilken manager må vi ha nå for å få fullkemma det? Vi mangler én camp på Walker. Det er bare til engelsk Premier League-manager, så har vi det. Det her kan brått være laget vårt. Declan Rice kan brått gjøre susen. Jeg skal være skikkelig på Declan. Jeg er litt usikker på det. Jeg må ærlig innrømme det, altså. Jeg er ikke helt sånn skråsikker på at han kan funke. Men brått så kan han funke som faen nå. Longball. Blokk. Ja. Er liksom klare Declan denne her? Det blir spennende. Ut fra ryktene nå, så er det her det nye laget vårt. Og vet du hva? Jeg kan forstå for den som har fulgt med på kanalen lenge, og som tenker sånn, hæ, hva faen? Er det her liksom det laget du skal ha? Det er jo ikke nesten, det er én faktisk av skillere, jeg vet det. Men det er nye tider. Vi har rån for Declan Rice. Det er nettopp det. Men da tror jeg, da fucker det seg med Walker. Ved rån har vi råd til også, skjønner du. Vi kommer nok til å ha råd til det her. Men da er det jo Walker på 2-5. Prøv Ederson. Jeg tror jeg ryker med noe annet her, ass. Det gjør ikke det. Jo, det er han... Ok, baby, we did it. Nå trenger vi bare en kanader eller en Bundesliga-manager, vel? Så da har vi klart det, tror jeg. Veron! Satan. Ok, jeg må se på en annen ting på Veron. Jeg må se på playstyles her. Box to box plus, det er fair. Den, vet du. Den er bra. Longball er fin. Trivela også. In case jeg vil skyte med han fra avstand. Det her kan være bra. Tror jeg vi har laget, gutta. To icons! Veron er ass. Rice føles bedre. Seriøst? Har du spilt med han, Andreas? Seriøst? Melder du at Rice over Veron? For hvis du gjør Rice, da fucker det seg som faen da med Davies. Hvordan løser vi Davies-floka da? Er det da vi liksom gjør Alaba Falls da? Det er sykt å bruke 200 gardiner på en venstreblikk SPCS, som jeg føler egentlig ikke er verdt det. Ok, Karoline Kline, fortsatt ikke blitt solgt. Det var som fader, altså. Men hva ryker du for av Baby Doll? 999. Å, jeg må ta ned på 900 og... Jeg må ta under millionen, ass. Det er nedtur. Men vi er i skorpa på for å ha til det her. Det her koster 1,557. Og vi er 1,580 nå. Og vi har litt FC-points. Så det her, vi kommer til å få råd til dette laget her. Det gjør vi. Men da er det med Declan Flippin' Rice. Interessant. 985 bob for Karoline Kline. Ok, kjøp Karoline Kline nå. Så får jeg kjøpt spillerne mine. Å, hun blir ferdig nå, eller? Nei. Jo, catch! Casinos in the banks! Jeg tror vi mangler litt coins, ass, boys! Oh my god, det er på håret! Boys, Karoline Kline, vi har 1,5 064 000, og laget koster 1,5 056 000 dubs! Det første man inn er Ederson. Han har jeg erfaring med, men jeg må ærlig innrømme å si at godeste Courtois var veldig god. Han gjorde mye sykt, synes jeg. Første man inn, Ederson. Det her er en spiller, en stopper, som jeg assosierer med galskap. Assosierer med fullstendig galskap, faktisk. Rudy Beast. Skjært barn har mange navn, men Rudy Beast tror jeg kommer til å være fullstendig kokelig munkedigg. Boom. Velkommen til gards. Men vi følger jo opp med at han skal ha en midtstopperduo som ikke akkurat er noe verre. Hørte rykter om at han er et jækla dyr. William Saliba. Vi bruker opp mot 400 bob for midtstopperduoen vår. Se for deg det. Hæ? Det er sykt det. Og da er Saliba også i nebbet. Declan Rice. 19 gardiner. Det er nok dagens mest overraskende kjøp. Når vi har 1,5 million innabord, så skal vi kjøpe Declan Rice. Men vi kjøper ikke spiller, vi kjøper rollespillere. Ok, neste mann. Det er den nest siste. Florian Wirtz. Vi kommer akkurat til å ha råd til laget. Vet du hva? Det synes jeg er fett. Og jeg gleder meg til å teste, ass. Fy faen, jeg er gassed. Men yo, dere stemmer for at det laget her er bedre enn det laget her. Dere er enige i det? Det er sikkert alle bare som sier, nei, Jude Bellingham er mye bedre enn alle. Jude Bellingham er god. Tro meg. Men vi går etter rollespillere. Hvis han ikke hadde vært god, så hadde han ikke kostet så mye. Tenker jeg. Nå, siste spilleren. Og der tenker jeg, ja, fader, du har jo kjøpt spillere nå, men da er 1 million igjen. Ja, for siste spilleren koster oppimot 1 million. Det har vært reine kollokviegruppa på YouTube-chatten og Twitch-chatten. Det var veldig tydelig på at det var Haaland som skulle være spilleren vår. Erling Haaland og meg har en stygg historie. Altså, in a game. Med at han og meg... Jeg har pakket han untradeable og alt mulig sånt, men Haaland har aldri vært god for meg. Det er jo nå jeg burde være the better man og gi han en ny og siste sjanse. Som en typisk gammel psykisk eks, men jeg går heller og går for nostalgien. Jeg går for El Niño, boys. Du har less to say more. Fernando Torres. Det skjer. Det var også rykter om at vi skulle ha en annen spansk icon, nemlig Raúl. Og det er egentlig med for en klubblegende i Raúl Gillette. Ikke Raúl bare bedre enn Torres. Ikke si det, boys, om Raúl er bedre. Det vi får med Torres er at den er poacher. Måltyv pluss pluss. Så, se her. Måltyv pluss pluss. Derfor er Torres spilleren vår. Samtidig så har vi litt snaskum med at den er finesse. Han har quickstep, som kan være nice med LN-greia. Han kan skyte Trivela. Han er litt fancy også, altså han er vet du hva? Jeg tror faktisk El Niño Torres kan gjøre susen. Ok, skal vi se litt her da, hva vi kan prøve å få kjøpt den for. Her har vi en til 9,18, 9,16. Se for at det er 80k i forskjell på Torres og Graham Hansen. Vi prøver oss på å bli med på det budet her, på 895.000, 5 minutter igjen. Ok, da har vi innkassert den siste brikka i laget. Fernando El Niño Torres, en spiller som har en høy nostalgisk affeksjonsverdi hos meg. Nå skal vi faktisk bruke han, ikke bare for at han har en høy verdi for meg personlig, men fordi han er den perfekte rollespilleren til taktikken. Nå skal jeg bevise, og forhåpentligvis godt beviseliggjøre, at ved å ha riktig taktikk, med riktige spilleroller, så blir det her enda mer kremfløte. Skjønner dere? Torres er spiss. Og bare se på alle plusssteinene nå. Florian Wirtz er skyggespiss. Se bare på trojkaen på topp der. Poacher pluss pluss. Advanced forward pluss pluss. Shadow striker pluss pluss. Og så den mest overraskende spilleren, Declan Rice. Sammen med Alex Garcia, og så ankeret vårt Matuidi, pluss pluss nå. Super happy med å få Matuidi Hero-pakken min. Muchas gracias. Det er sexy med den pluss plussene. Jeg får blod sted jeg ikke skal få blod på akkurat nå. Ok, venstre bekken for å få kemma opp godeste Wirtz er Davis, fulgt opp med at vi kjører Rudiger. Kommer inn her, midtstopper pluss pluss. Makker, Saliba, her kun en pluss. Jeg skal nok endre det i playrolls. Og så keeper, der har vi Ederson, faktisk. Hva slags manager trenger jeg nå for å få Davis opp på hvert fall 2 i Cam? Kanadisk Bundesliga. Jeg er litt glad for at vi har 100 bob bare sånn til litt sånn lommepenger, som vi kan liksom forbedre et par småting. Fordi det er jo et spørsmål, boys. Er Torres mannen? Er Declan Rice mannen? Hvordan funker Florian Wirtz? Veldig mye spørsmål. Anyways, se for Kanada. Han så ganske sigma ut. Har jeg noen bondestiga her? Det hadde jeg ikke. Så må jeg ut på marka og kjøpe det også. Herregud. 1004. Koster dem så mye? Bondestiga hadde jo, what the fuck? Spesielt. Ok. Crème brûlée. Ved hjelp av denne kanadiske Sigma-manageren her, så har vi fått Alfonso Davies også nå opp på totalcam. Det vil si at hele laget vårt her nå er camma opp. Men jeg skal bare endre opp i midtstopperrollen her. Jeg håper ikke det ødelegger mye med taktikken. Det tviler jeg på. Fordi Saliba kan for øvrig spille en spillende forsvarer. Men jeg kommer til å sette fokus på at han er defensiv forsvarsspiller. Og så, det her er, se! Hele grunnen nå på laget er basert på disse plusstegnene dere ser. Disse plusstegnene gjør at spilleren er bedre posisjonert og spiller bedre. Håper jeg. Håper jeg virkelig. Ellers er fakts. Ok, nå, før vi skal danse litt salsa med de gutta her, og gjenåpne M-Puppe BK versjon 2, og 4-1-2-1-2 Johans-taktikken, så skal vi åpne litt packs. 100k pack, vi har fått en del 88-rated spillere da. Kan vi klare å bumpe opp til 90 da? Kan vi bumpe opp til noe som har vært litt coins? Kan vi få en Torres eller få en Icon her da? Hadde ikke det vært litt kjekt da, gutter her? Åh, det tar langt i å åpne pack nå. Det loads opp en Icon. Her er Iconet ditt. Her er Iconet ditt. Her er Iconet ditt. Det er et italiensk Icon. Det er, hvem er det? Oh my god, fra Snake Team. Det er... Oh my god, Di Marco, boys! Det her er superdub. Superdub, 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 superdub. Superdub. Men ikke tenk på nødvendigvis at det er bra spiller. Tenk på play roles. Jeg tror United kommer til å gjøre det ganske nice i kveld. 100k pack. Kom igjen da. Jeg trenger å packe det bra. I går så packa vi mye så bra. Walkout! Høyrebekk! Tyskland! Nei. Men det kan være double. Det kan være double. Dobbel 86 da, tror jeg. Hæ? Ja da, det var det, ja. Vet du hva? Det er kult. Dobbel er alltid stemning. Dobbel er alltid stemning. Og det her kommer godt med i en Alaba-SBC, Oliver. Frimpong også, dub. Dub. Og Joe Gomez. Evolution, så trenger det også. Men ok, er vi klar å tagge det nå? For å se om vi kan klare å bare seal and deliver the deal. Og komme oss opp på tredje divisjon. Sikker. sikre oss mer snaskgum-rewards til i morgen. Og som sagt, hvis det ikke blir London på meg, altså, det ser ikke ut som det blir det. Da er jeg live igjen i morgen, og da vet du hva, da er jeg live tidligere for å åpne alle deres rewards. Ok, om å fyre meg opp litt nå, boys. Det er ikke mye igjen, så er vi i fucking tredje divisjon. En liten spray her nå. Det her kan gå fort, gærlig. Det her kan gå fort, boys. Hvis jeg holder litt takhus nå, og dere backer meg i chat, litt oppback i en chat her nå, så er den ruta her lettere enn du kan få sagt Anne Gru. Anne Gru, faktisk. Og jeg har 45 poeng, og det blir den playerpicken der. Det blir megapack, ja. Og det blir Team of the Week pack. Haaland! Faen for et lag! Faen, det er beste lag jeg møtte nå, jo. Og han spiller 4-1-2-2. Bare med vinger. Torres! Nære på. Der er Torres ute god, for neste skuddene sine. Det går bra, det går bra. Det går bra. Takk. Wow! Det er bra, boys. Der kommer passningen fra Wirtz. Og Garcia! Kult, jeg liker det. Der fikk Wirtz vise seg bra. Vet du hva, jeg tester bare innlegg, ass. Saliba! Ok, cool. Laget føles så mye bedre ut, altså. Det er systemet, boys. Garcia på boks til boksen her nå, da. Smart. Torres! Torres! Passningen. Torres. Inn og ut. Og Wirtz. Og så er det offside der, da, Garcia. Fy faen, laget med spiller bra, ass. Mitt, mitt, bang! Åh, vi spiller slicky. Men systemet er så bra. Og Rice snakker med Torres. Innlegg mot Mbappe. Vi tester. Bang! Boys, det er systemet. Se. What the fuck? Declan Rice er god, liksom. Wirtz vinner Mbappe. Mbappe! Gutta der kommer til å være uvenner nå, da. Gutta der kommer til å være så jævlig uvenner nå. Og kommer til å si, det er din feil! Er det min feil? Det er din feil! Og så klikker de i vinkel på hverandre. Boys, ikke slåss! Sorry, men det er systemet. 4-1-2-1-2. Let's go. Jeg føler meg snart klar for å gå inn i Foot Champs, boys. Jeg føler vi snart er klar for å banke på døra og si, se opp, Hashami. Hva er det vi får av det her, da? Wow. Wow. Det er ikke så halvgærlig deler, da. Men så er vi her, vet du. 2 seire i Foot Champs. 4 seire i Foot Champs. Hva skal sikte oss inn på via, gutta? 85 ganger 10. 84 ganger 10. Basis Icon Pack. Oh my days. Det her er helt sykt. Det her er helt sykt. For 15-0 i Champs er du helt kokos, eller? Ok, altså realistisk for meg, boys, er kanskje 8 seire, vil jeg påstå. 82 ganger 10. 2. Ok, det er jo ganske døbb det her også, da. Får vi 8 seire, så er det nice. Får vi 9 seire. Wow. Oh my god. Basis helt. Oi, oi, oi. Oh my god, 9 seire må vi jo ha siktet oss inn på, da. Jeg vil ha den Icon-packen, ass. Fy fader. Skal vi ta en Rivals-kamp til, eller, gutta? Bare fortsette grinden opp på 3. divisjon. Ok, vi møter my brother. Han spiller. Se på han her. Her har du stereotypisk ikke folk som bruker tactics her. Nå møter vi en fyr som er stikk motsetning av det jeg gjør nå. Han har ingen pluss-pluss her. Han bruker Doku på SM-en. Men han bruker formasjonen vi virer oss til. Det blir spennende. Finner Florian Wirtz. Florian Wirtz, han finner Mbappe, og Torres! Woohoo! It doesn't hurt me, Fernando! It doesn't hurt me! Beast! Mbappe! Mbappe! Oh, jeg er sorry, ass, boys! Og der, og Mbappe! Mbappe! Nei! Stolpe! Den er vår. Se, vi spiller så sinnssykt bra. Og Wirtz vinner Fernando Torres! Game, set, match, boys! Game, set, fucking match! Boys, dere ser det her. Jeg er nesten sånn, jeg vil nesten nå lage meg en ny konto, bare med å finne de riktige spillerne til lavere priser. Boys, jeg sverger. Alle sammen som var her i går, dere så hvor ufattelig inconsistent vi var. Ok, ny flagg. Let's 4 kamper til, så er vi 3. divisjon. Vi kommer til å klare det, altså. Vi kommer til å klare det. Det jeg bare seriøst merker her, gutta, med å ha spillerne, jeg synes spillerne mine er bedre med at de får player pluss-pluss-rollene. Skjønner du? Bare når jeg presser og holder inn R1, så føler jeg at de er mye bedre. De er riktig posisjonert. Alt er ikke sluppet inn mål. Jeg slapp inn 9 mål i snitt, boys. Men selvfølgelig spiller som Wirtz. Han har mer å gå på. Declan Rice, han har mer å gå på. Men han har ikke nok coins å kjøpe andre ting. Det her, gutta, er helt krem. Vil du ha den taktikken her? Si ifra.